I denne oppgaven som kommer nå, så skal jeg bruke et helt spesielt virkemiddel. Vet dere hva jeg gjør nå? Du driter ut på TV nok en gang. Nei, jeg viser deg noen av de mest berømte emoji. Altså ordet emoji kommer fra de japanske ordene e, som heter bilde, og moji, tegn. Det altså billedsymboler som representerer en idé eller en ting. Ikke vær så frikk, Steinar. Nei, ok. Sorry. Nei, tror ikke på Märtha engang, litt spesielt. Jeg tror på Märtha. Ja. Tror ikke på engler. Ja, sånn var det. Märtha vet. Men tror ikke på hva Märtha sier. Det tror jeg ikke på. Nei, ok, dere skal nå gjette hvilken nyhetssak vi sikter til med disse emoji-rebusene. Og spørsmålet dere skal svare på er... Hva handler dette om? Kirke, barn, fotball, mann? Det er ikke en nyhetssak, det der er det Hannibal Lecter har på peisela si. Han har en liten kirke, en modell, hodet til en baby, en fotball og hodet til Helge Hamloberg. Riktig? Nei, det er en nyhetssak. Ja, det er sånn at det fiffer litt grep at katolske prester ønsker å få med smågutt fotball. I kirkens strategi. Det har vært en lur strategi, ja. Hva har du hørt inn? Det er ikke det. Mange flyer en smekk, og så bare slenger vi på Helge Hamloberg. Han har jo ikke mer å gjøre. Jeg ser for meg at de siste talene til Einar Gelius, de var sånn, det var ordentlig tynn suppe. Det siste han gjorde var bare å få fram de tegnene her, og så var det sånn, ja, velkommen til kirken, nå er du lille unge der. Da er det fotball snart på Vålinga, så da tar vi kaffe en dag. Er det, ja, hva er det? Altså, hvordan er det talen? Hvordan, hvis det, dette er en salme, hvilken salme er det? Ja, godt spørsmål. Jeg kan ikke så mange salmer. Nei, ikke heller. Kirkebarn, fotballmann. Det er kanskje det. Nettopp. Mann med bart. Nettopp til slutt her, ja. Mann med ball. Liten gutt inn i kirka, de går. Mann med ball. Mann med ball. Hva slags... Er det en gammel hamster alle sammen? Det er fotball. Vi tar med fotballen skal inn i kirka, og også fotballsangene skal inn i kirka. Det er det som er... Men ok, skal du få et lite hint? Ja, takk. Kristen ung gutt. Fotball med voksne menn? Æsj. Nei. Dette er liksom fire av de tingene, eller tre kanskje, av de tingene jeg kan minst om i hele verden, så jeg må bare melde pass. Hvilke ting er det? Ball og kirke? Jeg kan ikke så mye om barn og kirke og fotball. Jeg kan en del om menn. Gamle... Har du noe forslag? Nei, vi skal altså fram til Martin Ødegaard, som i 2014 både debuterte i Eliteserien og på landslaget, bare 15 år gammel. Selv om han er kristen, er det det som er? Kanskje nettopp derfor. Ja, fordi han er kristen. Ja, og ikke driver med tant, og ikke driver med fjas. Han øver og... Han driver med fotball. Kult. Ja. Ja, det var... Fotball og det der driver han med. Ja, han hopper over det der og går rett ned der. Da jeg var 15 drev jeg bare med det. Bare med det, ikke fotball. Litt bordtennis, men stort sett det. Her skal dere se en ny rebus. Og hvilken sak er dette? Funksjonshemmet, løpe, pistol, dame. Hva er det en kar som heter noe med pastorius? Pistolius. Pistolius. Men dette er jo revolverius. Ja, det er revolverius. Dette må ha vært revolverius. Ja, han Blade Runner. Blade, ja. Jeg synes det er så gøy med at han skjøyt kjæringa, drepte kjæringa si, skjøyt gjennom døra, var det noen? Kjæringa si, sier han lovende, Steinar. Nei, men det er jo litt... Vi er ikke på Holmlia nå! Jeg tror han tenkte at hun var en kjæring, altså en bitch. Tror ikke du det? Og I shot my fiance in the face. Det er så gøy at han heter pistolius. Også, er det pistol? Da? Skjøyte en pistolius? Jeg synes det er så utrolig gøy. Det er det viktigste i denne saken for deg. Ja, for meg er det det. Mm. Men det er helt riktig. Funksjonshemmet løper skjøt kjæresten sitt. Dette handler om Sør-Afrika. Han er en Oscar Blade Runner Pistorius, som i 2014 ble dømt til 5 års fengsel for uaktsomt drap på kjæresten Ruiva Steenkamp. Vi applaus. Har vi tid til å dvele over at han sikler på bildet, eller skal vi bare gå rett videre? Du, hei, han er handicappet, ta litt hensyn, altså. Sikler han på bildet? Han er jo ikke handicappet i munnen. Men, har han en skade i pigmentdelen av håret også? Altså, hele fyren er jo helt kjørt. Det er ikke hans hovedproblem akkurat nå, han har pigmentfeil i håret.
Han har ikke bein, han har drept kjæringen sin. Jeg har laget en emoji-rebus som faktisk handler om en av dere I panelet. Vet dere hvem dette Mann? Damer? Sexy? Nedover. Det noe grovt? Det noe grovt. Jeg tenker ikke hva det. Kan bare være sant. Er det noen I gjengen her som har ligget med twins? Twins with horns? Twins with horns? Horny twins? Ja, det representerer kvinner. Å oh, ja. Ah. Så det var ikke to like? Nei. Ligget med to dansere. To sånne irske dansere som står og danser. Ja, sånne... Litt rann stutt I fotbladet. De har ikke fått Uten henne. Dette en mann som damene synes var sexy, men som ikke så sexy som før. Bård her, han var jo nest... Hei, hei, hei. Du var jo nest med sexy mann I 2011, ifølge L. I 2013 havnet du på femteplass, men I 2014 bare på niendeplass. Og med den nye sveisen, min venn, velkommen I gjengen som ikke på list! Her det godt å være! Programmet snart som 2014 selv over, men dere husket altså så mye fra året som gikk, og hvem husket mest, lurer dere sikkert på. Dere fikk 3 poeng, Erik og Jan-Paul, mens dere, Bård og Steinar, fikk 4 poeng. Der var vi en vinner. Dere dagens vinnere. Takk til panelet. Takk for at dere så på. Vi tilbake neste tirsdag. Da kommer Janne Rønningen, Terje Sporsen, Cecilie Steinmannes og Bård Tufte Hansen. Og da ses vi igjen. Ha det bra, og kom hit. Det blir kjent. Fikk du ikke sett hele programmet, har du en ny mulighet fredag.